3. november, altså for nokså nøyaktig en måned siden. Siden da har Storhamar og Trondheim tatt over. Forklaringen kanskje at stjernen storskårer Hans Edlund ble skadet, slik at Superreka med ham, Ørjan Løvdal og Christian Sanktsyr ble splittet. Kveldens kamp i Stjernehallen ble svært jevn fra begynnelsen av. Første periode endte 0-0, men bare halvannet minutt ut i andre periode kom kampens første scoring på en litt uheldig måte. Det er Tom Johansen for Storhamar som skyter, og via en stjerneskøyte og i mål 1-0 etter 1.25 av andre periode. Storhamar hadde nå en bra periode med mange gode sjanser. Laget er jo i år svært bra besatt på de fleste plasser, og viser for tiden sammen med Trondheim den største stabiliteten. Her var det like ved flere ganger, men Pål Gjermundsen i stjernemålet lot seg ikke overliste. Nummer 18, Morten Finstad, er gått inn i første rekka til stjernen i stedet for Hans Edlund, og han er ingen dårlig erstatning. Etter 11 minutter fikk Storhamar en spillere utvist, og stjernen overtok. Christian Sanktsyr ordnet 1-1 etter 12-12 av midtperioden. Storhamar spilte i kveld uten Åge Ellingsen, som var skadet, og når i tillegg lagkaptein Øystein Tronerud måtte forlate banen med en benskade helt i begynnelsen av første periode, måtte det jo merkes selv for Hamar-laget. Hos stjernen hadde Chris Sanktsyr funnet frem godkølla i kveld. Han gjorde flere ganger livet surt for Svein Arnesen i Storhamar-gollen. 20 minutter av siste periode nå. Ørjan Løvdal går fra egen zone. Gjennom midtsonen legger igjen til Chris Sanktsyr, som fyrer løs, og det er 2-1 til stjernen etter 7-0-2 av siste periode. Stjernen var jo inne i en litt vanskelig periode nylig, da de tapte 3 kamper på rad, men nå blir det lettere for Fredrikstad-laget igjen. Og Ørjan Løvdal er i slag etter den lille skaden han hadde. Vi skal se en ny oppvisning av Ørjan. Han får pucken der. Finter seg forbi flere Storhamar-spillere. Spiller igjennom Morten Finstad, som burde ha økt ledelsen til stjernen, men mål ble det ikke denne gangen. Fortsatt dreier det meste hos stjernen seg altså om første rekka, selv om altså Hans Edlund er skadet. Etter 17,5 minutt av siste periode kom avgjørelsen i stjernehallen i kveld. Først et litt Storhamar-raid. Så en passning fra Ørjan Løvdal til Chris Sanktsyr, som går fra hele Storhamar-forsvaret og skårer sitt siste og tredje mål. Ekstra hat-trick altså. 3-1 til stjernen. Det ble også sluttresultatet, og en fin revansje for 3-5-nederlaget i forrige serieomgang.